Jeg elsker dramatikk, champagne og lyrikk, Per Gynt i lusekofte og brann på stabbursloftet. Jeg elsker spenning, kamp og bråk og gamle dørkarmer fra sjokk. Jeg elsker Don Quixote, og så synes jeg rakøret er godt. Lukter jo jævlig, men det er jo dyrt, så jeg må jo ha det. Jeg brenner for teater og unge damer i spagater. Jeg elsker Miller, Shaw, O'Neill og BMW som firmabil. Jeg har en Land Rover også, for jeg må jo komme over tunet når jeg skal hjem. Jeg elsker langdags ferd mot natt og tiuleik i busk og kratt. Moro å se andre pare seg også. Jeg elsker ombygningen og av nasjonal til store stå. Jeg tror teatret kan lære jævla mye av Bislett, altså litt folkelighet og litt godt humør. For eksempel når du skal spille Hamlet, to indre og vekk menn. Det er jo genialt. Vi har jo mange slags teater. Vi har jo brittisk teater. Så har vi kritisk teater. Og Klaus Hagerup, helt sånn ræva, sånn politisk teater. Kunne jo godt tenke meg å drive med politisk teater, jeg. Men da vil jeg engasjere Willoch til å spille hovedrollen i E.T. Og hvis vi da kunne få Brundtland på Amfi, som, ja, nå har jo det norske tatt piaff, hva faen kunne Brundtland gjøre? Karlsson på taket? Så jeg skal ringe til henne om det. Videre må vi ha dukketeater, gresk tragedie, sånn stønne- og sukketeater, og så det Veslemøy Haslum prøvde å innføre, sånn tjukketeater, kaféteater og turnéteater, og oppsøkende her skal ingen få være i fredteater, gateteater og frie grupper med hateteater, og det forferdelige motbydelige fjernsynsapparateteater. Jeg har vært tirsdag, da løper jeg ut i marka og er sammen med en elg jeg kjenner. Jævla kjekk kar. Ordentlig friluftstype. Jeg kaller han Alfred etter faren min, for han var også litt av en elg, nemlig. Vi har jo mange forskjellige slags skuespillerinner også. Vi har jo den kraftige, ærskadere unge skuespillerinne. Så har vi den tunge skuespillerinne. Så har vi den der typen som kommer til meg og sier, Toralf, jeg tror jeg skal ha en unge skuespillerinne. Så har vi den radikale skuespillerinne, og den gale skuespillerinne, og så den typen som jeg liker aller best, litt mer sånn horisontale skuespillerinne. La oss diskutere saken skuespillerinne. Jeg nekter å være naken skuespillerinne. Så har vi den der Toralf, du får ikke lov til å klype meg i baken skuespillerinne. Dem sender jeg rett opp på Torshov. Hovedscenen stiller nemlig visse krav til organene. Er ikke det i orden, så er det rett ut. Der er jeg beinhard, altså. Jævla viktig når du skal spille Ibsen og Shakespeare, er nemlig hvordan rumpa ser ut. For eksempel når du skal spille Nora i et dukkehjem, så kan du ikke stille med den ræva. Det sier jo seg selv. Jeg har sagt i styret gjentatte ganger at vi mangler unge rumper på Nationaltheatret. Departementet ba meg lage en oversikt over hva vi hadde. Langslett var så interessert. Da skrev jeg tilbake at vi har den gnissende rumpa, vi har den dissende rumpa. Vi mangler jo virkelig den der sprettende, sprelske, ordentlig litt sånn hissende rumpa. Det er jævla viktig, altså, når du skal gjøre Holberg up to date. Og alle klassikerne, vi har den hengende rumpa, vi har den slengende rumpa. Vi mangler jo totalt den der virkelig spille inn pengende rumpa. Vi er jo avhengig av penger også, selv om vi har statsstøtte. Ja, forresten, avhengig, avhengig. Du kan jo sette opp jævla mye dritt for 30 millioner. Nå har jeg tenkt å... Ja, kan det, altså. Nå har jeg tenkt å sette opp Derek som musiker. Med meg selv i hovedrollen. Det er ikke det at Derek er så populær, men jeg er... Faen, jeg lurer på om vi får penger nok til ombygningen nå. Ja, den blir jo jævla omfattende. Jeg må jo ha garderobe med egen sauna og eget jaktterreng. Og dermed ryker jo studentelønnen. Og Venke må jo ha solarium og underjordisk tunnel opp til Ben Josef, og dermed rykker T-banen. Nå har kongen begynt å bråke også, men jeg sa til henne, hva faen gjør om jeg har slalomløyp i Slottsbakken? Vær litt gemmelaffen. Det er jo snøfritt hver 17. mai. Han kan jo bruke bakken den dagen. Han kan faen meg ikke sperre løypa bare for en dag i året. Jeg har bestandig hatt et sånt eget forhold til naboer, jeg. Vi har jo den snille naboen. Så har vi den stille nabo, så har vi den der sladrete som ringer til politiet og sier at Toralf kjører med promille nabo. Så nå har jeg faen ikke lappen heller.
Så har vi den slemme nabo. Her er det jeg som skal bestemme nabo. Så har vi den der Siri er mannen din hjemme nabo. Men av alle naboer jeg har hatt i sal og scene, busk og kratt, så savner jeg en med savvig gøtt og tæl. En som jeg virkelig digger og ser opp til, og som er ordentlig realt mannfolk. Vet du hvem det er? Det er meg selv. Akkurat.